ikke gå glipp av superkattungene på Disney Junior. Men først, la oss se enda et magisk øyeblikk. I hulen til superkattungene er det litt kaotisk. Bitten skjønner nemlig ikke at hun noen ganger er litt plagsom for de andre når hun leker. Samtidig så har hele byen blitt fylt med bobler. Ser ganske gøy ut. Mjau, susj. Det der kaller jeg boblete. Pop, pop. Joho! Superkattunger, dere er her! Ta det med ro, dere små kvakkende goinger. Superkattungene kommer til å fikse dette. Gnist, hva sier du til at vi blåser disse boblene bort? Superkattkitt, miau! Aktiver viftet! Det virker! Det virker! Det var det, venner. Boblene er... tilbake! Her, gullunger! Katter du med meg, eller? Hva foregår? Jeg kan ikke vanne blomster med bobler. Hjelp! Jeg fanget en boble! Ikke noe igjen! Oi, alt vannet i Kattendal har blitt i bobler! Hva skal vi gjøre nå? Altså, hvis det er bobler i alt vannet, så må det være bobler i vanntårnet. Men hvem vil ødelegge vannet for alle i Kattendal? Jeg er ikke helt sikker ennå, men vi skal finne det ut. Superkattunger til vanntårnet! Ba-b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 a
fuglebad. Av Sasa! Sasa! Lei for å sprekke bobla di, Sasa. Men badetiden er over. Superkattunger! Bra! Du husker oss. Hvordan kan jeg noen gang glemme dere? Flak! Slipp gummiendene nå! Det der er mange ender! Fantastisk, Jenny! Ha, er det alt dere har? Vent! Gi meg festfuglbagen min! Jeg har katteforsvinnspray! Kommer ikke til å skje, Sasa. Trapp! Jeg skjønner ikke hva som er problemet. Jeg bare moret meg litt. Vi vet det, men du må tenke på andre også. Andre? Hva mener dere? Jeg bare tok meg et boblebad. Hvorfor skulle det plage dere eller noen andre? Fordi dette er ikke ditt boblebad, Sasa. Dette er Kattendals vanntårn. Det forsyner vann til hele byen. Som de søte små andungene som bare ville lære seg å svømme i fontenen. I dag lærte de at man ikke bare kan gjøre hva man vil uten å tenke på konsekvenser. Uansett hva man gjør, så burde man også ta hensyn til andre. Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.